Hæ? Nå må du følge med litt, Per-Ove. For nå er det ikke lenge igjen før vi skal toppe hele driden. På en måte. Men jeg ser jo at det er mye mer mannfolk enn hva det er damer der nede. Så det er jo en del av dere som vil få litt problemer når Old Papasan slipper kyllingen på tunet. Hjertelig velkommen til festen, og de. Ja, det viktigste er jo, vi skal jo drikke da, på en måte da. Så sånn er det. Ja vel, god dag. Er det dette som heter salgs? Altså, huset. Nei, jeg har nettopp blitt single da, så jeg må jo ha et rede på en måte. Hva sier du? Skal vi ta en runde? Geir her forresten. Og her ser du at kjøkkenet også er veldig nytt og moderne. Ja. Og her er prospektet, hvor du har nok informasjon. Det er på prosjektet, ja. Det var det jeg hadde løyde etter. Ja. Prospektet? Ja. Og her kan du sette deg på en liste, hvis du er interessert til å bli fulgt opp hva som skjer med eiendommen. Det er for politiet. Jeg var i Thailand. Ja. Fordi, da satte jeg opp en sånn liste. På en sånn patron på Nam-Nam. Liksom. Og... Den er kun til internbruk. Det er jeg som ringer deg. Men, hva er dette for noe? Det er nabolagsprofilen. Her er alt om nærmiljøet. Jeg la ut en sånn på internett i går, men jeg har jo slettet. Men hvor er disse enslige bord da? Det er jo det get down and get busy. Jeg vet ikke hvor mye tåler dette. Jeg vil ikke tenke... Bordet er litt lavere der borte. Ikke det, ja. Du har vært der før. Her har du et helt nytt bad. Ja. Du liker utsikten. Ja. Men du, jeg trenger ikke ha noen gardiner her. Det kan være åpent. Her kan være åpent. Hvis jeg da reiser meg helt tilfeldig sånn, ja. Så kan ikke de klage på naboen. Det er jo sånn Gud har skapt meg. Dette er helt uskjønner. Da kan jeg bare stupe. Hjelpe å være banker! Den er fin, vet du. Nei, sånn er det. Det viktigste man nå da, det er jo nabokjæringen. Er hun single? Nei, hun er et lykkelig liv. Hva er han da? Hva er han jobber med? Jeg tror han jobber i finn.no, et eller annet sånn nettsted. Så han er ikke mye ute å reise da? Nei, han er mye hjemme. Ja. De er gode. Når de kyllingene tyder ut over langs spø... Men hvor er de? Det er jo ikke strand her. Det er en strand der nede, men den er privat da. Ja, men hva skal du med privat strand? Du må jo ikke... Nei, jeg tror ikke dette var noe for meg. Men du, faen, du må jo treffe en del sånne single... Hva må du gjøre egentlig for å bli sånn... Eiendomsmegler, ja. Megler, ja. Ja, det er 3 år utdannelse på BI. Hvis jeg kanskje får nummer ditt, og så tar jeg også ringe... Tok du han? Hvor ble det av disse to thai-guttene mine? Nå må du følge med litt. Hjertelig velkommen, og som du ser så har jeg nå tatt meglerbrevet. Synes du må liksom kneppe igjen litt her, altså det er liksom... Outfitten, det er engelsk. Den er jækla viktig, så du ser så har meg og meg nå lov valgt matchende dresser. Du kan ikke stå med åpen buksesnekk på visning og disse opp, så du må kle deg litt penere enn dette. Jo, men det er jo varmt og tilfellig kyllingen vil ut og springe. Ja. Jeg tror det er viktig at du husker de elementære tingene, at kunden får de opplysningene han trenger. Ja. Det er viktig, og de spør som regel om tomtestørrelsene. Ja. Så da kommer den kunden hvert øyeblikk, og da er det du som skal kjøre det, den visningen. Ja. Og da må du huske de tingene vi har gått gjennom. Hvor stor han er? Ja, tomten. Og verditakst og låntakst. Verdien. Og hvordan det er i nabolaget, og hvor de single bor. Da foreslår jeg at jeg er litt sånn i bakgrunnen. For jeg vil liksom ikke oversyke deg og ta fra deg æren.
Litt rolig nå, for nå kommer kunden. Ja. Nå ikke fotfølge de. Ja, rolig nå, Seiler. Jeg stol på all papasang. Ja. Greit, rolig. Dette fikser jeg. Han her kjenner. Jeg kan gjøre denne her. Okay. Da holder jeg meg litt på avstand, ok? Ja, ja vel, kom inn. Du er blant venner nå. Jeg går og sitter på TV, vet du. Jeg er også i showbiz, og ja. Ja, men jo da, nei, dette er da huset. Ja, hva er bruksarealet? Du er rett på. Det var rolig, du snakker bruksarealet. Viktigste bruksarealet er denne her. Den er god laget i teak, og den tåler mye. De andre er 2-3-4 av de der, som du mener. Hva heter det? Men du, hva heter hun som du satt i badekar med siste bladet, vet du? Hun med de og de gode. Haha, ja. Og så har du bordet her. Så er det rett i høyden. Så her kan du ha fester og alt. Han som er i huset, han er jo vekkreist, og det ser så fint med å være megler. Så vi kan jo gjøre en deal der, at hvis du ordner meg litt senorita, så er det. Så har jeg en som er nettopp blitt single rett ned på hjørnet her, vet du. Cirka 38 års alder, han begynner lasker og forsøker seg litt grann. Men skal ikke hun få? Sånn er det. Så da kan vi bare, da har vi en deal. Jeg må tenke litt på det. Jeg ringer deg, ok? Jeg ringer deg en dag. Ja. Ok. Det er sånn de blir, vet du. Får trynet sitt i aviser, så tar de helt av. Driter våre vanlige folk. Det var vel ikke helt det vi ble enige om, Geir? Nei, men... Du var vel litt vel overivrig? Nei, ja. Så vil du finne frem øl, da. Det er deilig å være megler, vet du. Så hvor skal vi være neste helg? Vi må jo dra noen damer og få gang på det. Vi fortsetter med festen, så snart tar det helt av. Så sånn er det.